Advarsel. Denne videoen kan inneholde språkbruk som ikke egner seg for barn. Hvem faen er det jeg prøver å lure? Du kommer til å se på den uansett. I am a very good driver. How sucks to be you. Du krasja da. Ja, ja, men ikke så pent som det du gjorde. Nei, jeg krasja ikke. Ikke på min skjell. Ja da. Nei da. Du kan bare se rekordingen selv. Ut i farta, ut i farta. Au. Det er det som er kjær. You can't be trusted with a car. Ok, kan noen dere hoppe det hoppet mens jeg står oppe og hopper? Skal drepes? Ja, nei, det kan jeg alltid stoppe. Gud, hjelp oss! Hjelp! Fitte! Din jævla fitte! Super fail! Ja, det var ikke min skyld. Ja, men fitte! Alt det etter at vi skal blokkere. Nei, ikke ditt mamma, ikke ditt mamma. Fuck! Det eneste jeg vil er å bli påkjørt. Hvorfor er det ingen som har lyst til å gjøre det? Ja, det eneste jeg har lyst til er å kjøre på. Tina, du vil ikke bli påkjørt, du vil bli pløyd over. Oi, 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 oi. Nei, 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 nei! Oi! Jeg pløyer. Jeg kommer og tar det, jeg kommer og tar det. Hjelp, hjelp! What the fuck? Sånn slow motion hit. Ja, du var skikkelig hard, den stoppa. Nei, jeg var skikkelig hard, altså. Nei, jeg er så hard. Ja, sure. Hjelp! Nei, det kommer i bil! Oi, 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 oi! Du, Isaksen! Du, Isaksen, sær. Isaksen, sær, jeg sto her for å rekorde deg, din dust. Ja, ja. Ja, nå ødelegger vi rekordingen, da. Duschbeng. Oi, nei, vær snill, mamma. Velkommen til vår gjeng, for å si det mildt. Ikke fikk penger. Du sto med hendene, så jeg bare måtte. I surrender, dude! Ok, gjør det du må. Jeg må skyte øksa dine. Nei, ikke skyt øksa. Nei, det er jo bare tull da. Jo, øksa. Hvis jeg skal skyte noe som helst, så blir det øksa. Jeg vet på random killing. Jeg vil vente på en til. Jeg vet på random killing spree her først, så. What the fuck? Oh, you killed my ape! Oh, the ooh, I'm gonna leave you.